Nå må vi si velkommen til en ny vlogg først. Nå vi forflyttet oss fra Trondheim til Skeikampen. Og i dag skal vi rett og slett bare ha en hyttetour av hele hytta. Vi skal ta over hytte. Nå det, skal det sies at det jo ikke anbefalt å få på hytta. Men grunnen til at vi nødt til å være, det rett og slett for å få ta overtagelse av hytta. Litt på grunn av økonomiske bilder til alt. Så vi nødt til å inn, og skal ikke være her mange dager. Vi skal inn, og så skal vi ta over den, og så skal vi ferie igjen egentlig ganske fort. Så skal vi vise litt sånn, vi kan jo starte her da. Jeg tenker sånn, det som viktig her nå, er å kjenne litt på viben, og forklare det litt, før vi viser selve hytta. Det blir hytta som blir bakom der. Så blir hytta nede på der. Men det trenger jeg ikke snakke så mye om. Det som er nice er sola. Sola går opp. Sola går opp. Borti der, jeg peker nå. Så går den hele veien. Sånn. Så går den ned baki der. Så sol, for det står opp, det vil legge oss. Og jeg har jo jævlig lyst til å skje inn. Men jeg har ikke kjedd den. Og det som jeg skal sies da, det som er skikkelig kult nå, det er jo at jeg føler egentlig at jeg har vært med i et sånt, hva skal jeg si? Oppussingsprogram. Oppussingsprogram. Det er som at jeg kommer dit. Jeg har satt bort møblering til han som har hjulpet meg. Jeg har satt bort egentlig det meste. Mamma har hjulpet meg veldig mye. Men mye er satt bort. Og det gjør det sinnssykt spennende, så når jeg kommer inn her nå, så blir det jo helt fantastisk rått å se hvordan det blir. Så jeg gleder meg så enormt, så jeg tror vel egentlig at vi bare skal sette i gang. Og ukas vlogg blir rett og slett bare å handle om hele hytta. At vi tar over den, hvordan det ser ut, og det som er. Så, takk for hjelp av. Så noen som har vært å mokke av taket, så det er service. Så nå tror jeg vi setter i gang. Ganske straks her nå. Hei da, Johannes. Vær så god. Det går ikke an å klemme eller noe. Nei, nå klemmer ingen hytte. Shake hands and hands. Gå inn. Nå har vi fått nøkkelen. Her er min. Spenning. Og alle må ta av seg på skoen. Det er veldig viktig. Ja. Nå tar vi av oss her. Å, herre min. Kjå opp den her, da. Å, herre Gud. Se på hytta her. Kødde med meg. Altså, hvor fin er den hytta her, egentlig? Det er fin. Fine lampe. Ok, men da starter... Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men vi starter her, Ola. Her kommer vi inn. Ja. Det var sykt. Da, vi starter med å snu oss, faktisk. Nå snakker vi her. Jeg skal gå bak der, faktisk. Her er hytta. Så her starter vi med spiseplass. Her går vi over til... Å, herregud, jeg må glede meg til å legge meg inn her. Hvor god her skal bli. Altså, hvor fint det er, da. Altså, det er jo mye mer redskap her enn jeg er hjem. 10.000 ganger mer. Jeg gleder meg til å se at det blir så ryddig som det er nå. Her er min. Bestikk. Takk jeg. Alt som det skal være. Her er ikke ingen som gjør det. Den er fin. Den er helt syk. Hva synes du, Bernille? Mye fin huset, vet du? Ja. Jeg er så fin, faktisk. Helt sykt. Og så må vi videre. Oi, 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 oi. Se badet her, nå. Å, herregud. Se på den her, jeg bare skal. Start. Etter det er skiøkt. Herregud, det blir deilig. Har du sett badet nå? Nei, og det har jeg fått begynt på, for det her er det særlig. Se hvor bra det har vært, da. Jeg vet, det var litt sykt. Hva sykt er det badet her, da? Masse. Vet du hva? Jeg er så glad. Kan du hjelpe meg å lage huset mitt hjemme også? Ja, jeg kunne. Jeg tror vi skal starte. Jeg tror vi starter her. At
mye utstyr. Jo, men jeg vet hva som skjer her. For det her blir jobb til meg der, da. Men se her. Her er det et lite treningsrom. Og her står det TV. Som vi skal montere opp. Og så står det tredjemølle her, løpemølle. Det står en sykkel. Det er liksom det som skal være planen min her da, er å få måte, en måte å kunne trene litt varme, eller sånn, litt styrketrening, litt sånn enkle vekte, litt sånne ting. Så det her tror jeg blir veldig fint faktisk. Så her er jobb til meg der da. Så ikke soverom. Og så går vi videre inn i gang igjen. Så skal vi inn her. For her er jo da gjesterommet. Se hvor fint det blir. Dette blir så sykt. Skal du her? Her blir det å kalle det TV-kroket vår. Så her skal vi sette opp en TV. Og den blir stor, tror jeg. Vi har kjøpt en stor TV. Hvor størrelse er det? 65. Her? Skal vi sitte inne i TV-en da? Her har vi kjøpt 65-tommer. Nei! Jeg prøvde å si det nå. Nå blir det jo hjemmekino. Det blir hjemmekino. Men hvor fint det ble. Du er akkurat det du har ønsket deg. Du? Nå skal vi inn på master bedroom, eller hvor magien skjer, kan jeg si. Det er jo det. Det er min. Se her da. Åh, så hvor fint er det her da. Åh, velkommen til pappa! Shit! Herregud! Her er det da igjen møbelsnekkere som har snekret her her. Vi legger linken under, så... Se på badet her, og... Dette er akkurat sånn som man vil ha det. Så nå lukker vi døra til magiens rom. Og så er det bare å ønske dere velkommen til andre etasjen. Å, herregud! Så fint! Åh, herre min, altså! Altså, livet mitt nå! Altså, nå kan jeg bare flytte dit. Og den skal liksom noe sykt. Her, har du seng. Nice. Altså, her blir det en sånn TV-stue nå. Her kommer jeg til soverommet ditt, Ola. Så da må vi satt på lyset her først. Så her blir det så fint. Da skal det store skje, da. Da skal det signeres her. Da er det gjort. Da er det egentlig ikke mer å gjøre enn å begynne å få på oss løpemølla, sånn at du kan få tatt deg økt i kveld, da. Regner med det, du gleder deg til, ikke? Nei. Nei. Du må få på oss noe internett først, eller? Tungt for Fortnite-spilling å ikke ha internett. 4G er ikke det beste. Og så er det viktig nå at vi får vist det jeg og Ola jobbet litt med. Da... Hei! Sykkelen er blitt ferdig. Jeg løper med deg. Og bakom her så ligger det litt manualer og diverse. Og en sykkel, så... Nå tror jeg det blir bra. Og så... Omsider... Så klarte vi å få opp... TV-en. Så her... Er TV-en oppe og nikke? Er det noe mer vi mangler nå, egentlig? Det er vel ikke det. Det tok sin tid. TV-en var en jobb. Ja, det var det. Men nå er vi ferdig. Og det som skjer nå, er at jeg skal rett til Oslo. Og så skal jeg være med på senkveld. Men det får dere jo sett på senkveld, så da tenker jeg at det skjer noe dere før vloggen kommer ut. Så enkelt er det. Men, jeg tror at vi skal kalle det en uke. Og så håper jeg at dere synes hytta var like fin som jeg synes, for den var helt enorm. Så jeg gleder meg nå til å komme tilbake hit, og nesten så har jeg lyst til å flytte hit. Så vi får se, men jeg tror egentlig vi bare kaller det i uke, og så sier vi tusen takk til Ørabygg som har stått på for ordningen til oss såpass fort. Og så ligger da en link under til alt som er ordnet, alt fra diverse ting, så jeg tror egentlig vi bare kaller det i uke, og så ses vi neste uke med
noe annet spill. Ja. Yeah. Vegard, nå er vi kommet. Jeg har jo ikke hatt noen vloggoppdatering her. Jeg skal bare si at nå skal vi ha 60 meter. Vi har jo vært på senkveld sammen. Jeg vet det. Vi har koset oss så mye. Jeg innsja for 60 meter. Og det er av den eneste grunn at det norske folk fortjener å se Johannes høsflott klæbe og Vegard Harm i løpeduell. Det blir som ei lita gris og en nydelig gris. Ja, men hvis jeg blir gris, er det noe finere vi har blitt kalt. Ok, men hvor skal vi løpe? Jeg tenker nesten her, ja. Det blir litt motbakke, da, men... Ja, men det er jo helt flatt, da. Det er best om dere gjør det i skyggen her, egentlig. Men da tar vi bare bort flatt her, da. Kan ikke bare måle ca. 60, ja? Da er 60 meter, da. Jeg må si noe, fordi at jeg har ikke filmet noe nå. Jeg har bare filmet at vi har treftes her, og det vi har filmet, da. Vi kan jo se her. Her har vi en kameramann, 2 meters avstand. Men det som vi har filmet nå, det kommer jo på VG det skal ut på. Life of Farm. Life of Farm. Så da er det bare å filme 60 meter og hele pakka. Får vi se hvordan det gikk. Men vi må nesten si... Jeg må nesten komme til Trondheim, og du til Stokke. Jeg er veldig redd for bilen min har stjert. Hvis du har stjert Jaguaren min, så skal jeg komme og ta dem. Jeg er ferdig. Jeg blir forbannet. Ja, det er bra. Nei, men da skal vi si takk for noe, så får vi noe å prøve. Vi har jo en bytur til overs, og vi har... Vi får håpe at dere koronaen gir seg snart, så vi kan ut og herje litt. Fordi vi må trene og drikke. Eller mest trene, da. Ja. Ikke så mye drikke. Mest trene. Men vi skal... Hvorfor han kommer seriøst til å slå meg i hodet med en øks? Han kommer til å applaudere deg så hardt. Nei, kommer ikke. Kjempebra. Ta meg, Johannes, opp på livet. Endelig får han skille på deg. Endelig. Jeg er lei, han. Skal du ha masse jævlig ut på rulleski og faenskapet? Ja, det er bra. Hvis jeg har fått en bok, nå skal du betale, ja. Ja, det er for at du skal betale byturen. Nei, men bra. Da... Vi snakkes nå, Bia, Vegard. Ha det bort her. Ha det. Nå skal vi til Trondheim. Det er neste på plan. Hva tror du, mor? Kom oss dit. Så nå kjører vi.